Disse jentene, ass. Det spikk spennende med det. Bli med inn i galleriet. Vi vil vise deg et kunstverk. Juvelene fra Romerike. Blandingen er knallsterk. 8 lekne jenter som er fra far away. Er du heldig, kan det bli litt 50 Shades of Grey. Et mesterverk, de er estetisk best. Lyser opp når det spiller til fest. Straight er også rumsann. De skåler ikke med deg hvis du bare drikker vann. Stikk og vær kjip et annet sted. Jentene du fester med forventer det. At S-en er på topp og ikke detter ned. Ta så med bussvagnet. Vi går all in, ført nabokrager. Stiger, det er RT, ta glasset ditt opp. Er du en shipping, blir det brått, rødt kort. Stiger, det er RT, ta glasset ditt opp. Er du en shipping, blir det brått, rødt kort. Ikke. Ta en sånn.